Jeg har litt roser i kinnet. Sånn. Okay. Vi snakker Samsung Galaxy Unpacked 28. april, og vi snakker ekstra oppgradert. Ekstra oppgradert. Unpacked. Hello, and welcome to a very special Unpacked. Hvor skal vi begynne, Eirik? Nå har vi ja. Nå har vi vært på Samsung-event. Ja, det, ja, vi har sittet her og sett det på via YouTube. Ja, nå har vi vært på Samsung-event. YouTube. Ja, jeg har vært på Samsung-event. Okay. Jeg har sett det forsøk? Live. Du har vært live, ja, Las Vegas. Men du, la oss ikke vandre ut i digresjons vidder. Jo, vi, det ikke så mye å snakke om her. De har lansert noen datamaskiner. La oss, ja, ikke sant? Og jeg har lyst til å begynne der. Ja. Fordi de var jo ganske så freidige selv. Med å si at de hadde reinventet PC-en. Har de det? Nei. Nei? Nei, jeg synes ikke det. Første inntrykk. True mobile computing. Ja, første inntrykk, kom igjen. Ja, nei, ja, for det var det. For da de vekla veldig at de skulle lansere. Jeg synes de gjorde det på en litt rar måte. Ja. Fordi at de kunne helt fint ha sagt at nå skal vi lansere en ny PC. PC-serie. PC-serie, som er kjempeflott og fin. For det er den. Men voldsomt sånn, det, vi begynte å spekulere med en gang, for det var noe telefon og why can't your PC be as thin as your mobile phone? Og så, jo, kan det ikke det? Det ja, også, ja, altså, ja, skulle, jeg synes det var rart. Og så var det jo, siden du sa det med mobil, fordi de skulle da ta smartphone experiencen, opplevelsen til PC-en. Og så var det jo filmet liksom med da, det her er jo da den Samsung Galaxy S21 Ultra som da liksom kom opp i telefonen, nei, opp i PC-en. Ja. Og da tenkte jeg, oi, nå blender det virkelig. Ja. Det de da lanserte var ny, altså, Samsung kan jo, hva skal jeg si, ja, Samsung består jo ikke av bare Samsung. Nei. Så i dette tilfellet her, så var det her en collaboration mellom Samsung, Intel og Microsoft. Mm. I motsetning til, for eksempel når vi sitter og ser på Apple, for det er Apple vi sitter og måler det opp imot. Det er jo det. Både opplevelsen av det vi så, og opplevelsen av produktene. Ja. Jeg foreslår også at vi tar, nå tar vi produktene først. Skal vi ta produktene først? Etterpå, ja, okay, ellers så blir det for mye kaos. Greit. Ja. Fire produkter var det. Ja. Og jeg skal ærlig innrømme at jeg ble litt skuffet. Ja, og jeg må jo innrømme at jeg gikk kanskje inn i dette med mer åpne øyne enn deg. Fordi, ja, men du er jo mye mer i begge leire. Og det skal du ha. Ikke sant? Du bruker jo faktisk PC-er og mye Samsung-produkter og telefoner og Android og Huawei. Yes. Så jeg synes ikke egentlig det var så skuffende, men det, jeg synes det ble litt rart. Det var en litt rar måte å presentere ting på. Altså det jeg ble skuffet over, det var siden det heter da Samsung Galaxy Unpacked, så tenkte jeg da er det flere Galaxy-produkter. Det var da fire forskjellige Galaxy Books, altså laptopper. Og det var fire stykker. Det var Galaxy Book, Galaxy Book Pro, og den har vi der. Ja. Og etter hva jeg forstår, så er den bortimot den eneste i Norge. Ja, den, ja. Ja, som er i Norge. Og så og den er lett som faen. Ja, det kan du si. Ja, det var den. Ja. Til å være så stor, og uavhengig av å være så stor, den Samsung Galaxy Book Pro er jo lettere enn Samsung Galaxy Book Pro 360. Men det skyldes jo antageligvis også at det her er da en 360-maskin. Så skjermen, altså monitoren, i og med at dette er en touchskjerm, er jo da tyngre. Det er jo det fine. Det som kanskje jeg synes var litt rart, da, er at den her, altså for det her er jo en flott maskin, og det skal du ha, ikke sant? Skjermen og sånn, er jo helt fantastisk. Jeg mener jo, og det mener jeg oppriktig, Samsung lager de beste skjermene. Hjemme så har vi standardisert på Samsung TV-er. Den Samsung Galaxy S21 Ultra, jeg vil påstå den hvitheten i den skjermen der overgår iPhone 12 Pro Max. Ja. Ikke det at det er så himla viktig, men Samsung kan skjermer. Jo, jo. Punktum. Men det er jeg enig i. Også, ja, og de kan, altså, og de kan jo design. Den her er jo pretty lik. Pretty lik. Ja. Pretty lik. Den er ganske lik den maskinen du har der. Ja. Som igjen da er ganske lik Huawei sin MateBook. Det går litt book her. Ja. Ikke sant? Det er egentlig MacBook. Og så har du MateBook. Og så har du Galaxy Book. Altså det er veldig, altså i seg selv så er ikke det så himla innovativt. Men jeg liker designet, og så liker jeg portene, og så må jeg bare legge til, jeg digger sånn, fra sånn kreativitetsståsted, det å sitte og filme og skal videoredigere med pen, S-pennen som du kan bruke her, at du har micro SD-kort her, synes jeg er genialt. Ja. En ting som var litt kult her da,
en ting som var litt kult her. Når du åpner opp her nå, så står det her, liker du det du ser? Så klikker du på det, så får du opp da informasjon om det bakgrunnsbildet. Aha. Jeg synes det er en sånn morsom feature. Ja, det er enig. Ja. Det er enig. Og så er det jo da økosystemet som de har fokusert da veldig på. Det skulle jo bare mangle at ikke de fokuserer på økosystemet. Mellom da nettbrett, smarttelefoner, laptopene deres, earbuds og så videre. Så har de jo gjort da det samme da på disse Windows-PC-ene som de har gjort da på smarttelefoner basert på Android. At de da legger opp en del Samsung-apper som gjør at dette økosystemet da fungerer. At du kan begynne å skrive her, og så kan du fortsette der for eksempel. Den her kom jo da også med, vi bare fant ikke ut liksom, de sa i hvert fall den kom med 5G. Mm. Vi fant ikke ut, og det ser ikke ut, for alle, så vidt jeg forstod, kunne komme med det. Men det var jo flere modeller, og da så det ut som om du skulle kunne sette inn et SIM-kort. Ja, så da har sikkert ikke jeg fått, det her er nok ikke toppmodellen, fordi, nei, altså, jeg vet at ikke det er det, Intel Evo i5. Ja. i5-prosessoren er samme som du har i din gamle, jeg vil si den her begynner å bli gammel. Ja, ja. 2017-modell eller noe sånt. 2018. 18, ja. Men det er en Intel i5. Ja. Ja. Men, ja, men jeg er enig, og så er det prismessig. Ja. Så er jo, ikke sant, de begynte på... Den aller billigste begynte på 499, ja. Og så var det vel 999 for den der, ja. Og så da snakker vi dollar, og så var det 1199 den her begynner på, ja. Og så hadde de da den fjerde da, som var da Galaxy Odyssey, ja, som en gaming-utgave. Litt skuffet over at ikke de gikk litt mer i dybden på den, fordi gaming er så himla populært og stort om dagen, og jeg har ikke sett på Samsung ever som en sånn klassisk gaming-aktør på laptop. Men eller på, var ikke det liksom, prøver de kanskje å varme opp til å ta litt den posisjonen? Ja, men burde ikke de bruke litt mer tid da? Jo, kanskje. Men det jeg skulle si i hvert fall var at prismessig, altså, for det er jo kjempebra PC-er med fantastiske skjermer som ikke koster skjorter og... Notter og vinter liksom. Notter og vinter og vår. Det er rimeligere. Jo, men vi sa jo det sammenlignet med Mac, liksom. Ja. Så er det jo det. Men det jeg synes var litt rart, var denne greia som de prøvde å bygge opp med, at man skulle få sånn telefon-feeling experience. Ja. Det er jo ikke det. Ja, den er tynn, og den er lett, det skal de ha. Ja. Men not phone experience, det er jo ikke det. Smartphone experience? Altså, jeg skrev jo det tydelig. Du får ikke smartphone experience på en Windows. Nei, men det spiller ingen rolle, for du hadde ikke fått smartphone. De kan jo si det, hva er forskjellen? Det er jo bare tull. Det er bare rar greie. Jo, men altså, ja. Hvis du ser liksom på... Begynner vi å krangle snart. Ja, jo. Nei, faen! Jo, men hvis du ser for deg liksom, du har iPhone med sitt operativsystem, som da kjøres også på iPaden, og så så vi jo nå med M1-prosessoren, og hva det er de sikter mot, og får nærmest en slags iPhone, eller i hvert fall en iOS-opplevelse, på... Jo, men det er jo ikke det de mener her, at det er mulig jeg er helt stokkdom. Jo, for den opplevelsen, experience, den opplevelsen, og det er det jeg mener, det kan du flytte fra... en smarttelefon til et nettbrett. Det kan du, ikke sant? Jo, men det er jo en... Det er jo sånn... Ja, nei, greit. Ja, men er du ikke litt enig? Sånn, jo. Du kjenner appene, du kjenner dem, jo, hvordan det funker, og så videre. Jeg tenker at det var liksom noe med at det skulle være så lett og smidig. Og, altså, ja, det, riktig, ja. Og det prøver jo da med disse appene. Men det andre... Men jeg må bare si det. For hadde de kommet... Hadde de da kommet med... Det er jo det jeg vil påstå. Kommer sikkert Microsoft til å hate meg, men hadde de her kommet i en Chromebook-utgave, så kunne jeg sagt meg helt enig i det utsagene om en smartphone experience på en laptop. For da hadde du hatt samme OS, og sånn sett da samme brukeropplevelse fra de store skjermene, laptop, nettbrett og ned til mobil, vil jeg påstå. Ja. Men jeg synes det var noe av det. Men så var det også noe med, for det var jo en greie her nå med en samhandling mellom Android og Windows som var ny, ja, som man skulle kunne, som du var inne på nå da, at du kan kjøre ting. Men så ble det litt sånn, det virket som om, fordi Apple-event i forrige uke hadde så himla sånn, alt handlet om de nye produktene, men også bærekraft, og gjort på en ganske snedig måte. Her hadde de sånn klasjet på noen bærekraftsgreier på toppen, som ble litt rart. Pakningen var 37% mindre. Ja, det ble veldig mye fokus på boksen. Ja. Og så er det jo det andre, som også da gir at, eller skaper en slags følelse av at man ikke har nok å komme. Mm. Det ble veldig mye detaljer om at det var den prosessoren fra Intel, ja, som var verdens tynneste i sitt slag.
Evo-prosessor. Ja, i sitt slag. Nei, Evo-prosessor. Ja. Og det sånn, ja, og jeg den tynneste utgaven av Erik Norman Hansen i verden, faktisk. Og tjukkeste, og raskeste og tregeste. Så det var litt rart. Og så var det hvor mange blader, vi fikk til og med vite hvor mange blader det var på vifta. På vifta? Ja. Og det husker 73? 73. Blader, hvor mange blader er det på vifta til Apple? Det vet vi ikke. Nei. Og der synes jeg, nei, ikke sant? Og det blir litt rart. Ja, og det vi vet at den lydløs. Det det vi vet. Ja. Og det holder for meg. Om det 71. Det litt sånn her, hva heter det der Spinal Tap? Med den forsterkeren som går til 12. Ja. Mens alle andre går til 10. Ja. Men det blir, jo, men ikke sant, og det her jo du og jeg forskjellige da, for du jo veldig glad i altså, mer av teknologier og prosessorer og tjo og hei, men det sånn noen ting som blir overflødig. Sånn, ja, jeg skjønner at det vifte. Mm. Det viktige at den ikke brokker, og at den virker. Ja. Ja, og så du kan si det jo noen detaljer som er bra her. Sånn som med for eksempel Intel, med de nye prosessorene som da bruker mindre strøm, blir ikke så varme, ikke sant? Og da varer også batteriet lenger. Så den ene lille saken om at du kunne lade i 30 minutter, og så hadde du 12 timer med videoavspilling, ikke sant? Det er ganske viktig informasjon, det vil jeg påstå. Jo, og det synes jeg bare forsvant litt i... Ja, ja, men det er det jeg mener med at det var rart, for det er ikke noe tvil om at dette her er kjempebra datamaskiner, som ikke koster skjorter og kjetting, og som har kanskje, i hvert fall sånn world-class skjerm, og det tar, hva var det, 30 minutter å lade dritten, og da varer det. Lade dritten. Ja, jo, men ikke sant? Og det en del sånne ting som kanskje har vært viktigere å få frem. Og et vanvittig bra tastatur. Kjempebra tastatur, og du har jo prøvd det litt. Yes. Hva synes du? Altså, det derfor jeg sier, vanvittig bra tastatur. Ja. Der hadde de også gjort ganske, det skal du ha cred for, de gjorde bra liksom, presentasjoner. Jo, da ble det litt mye detalj på hvordan det er dingsen inni, at den går 1 millimeter ned, og så er det en ny teknologi. Men herregud, da Apple lanserte de MacBookene der, så brukte de også ganske mye tid på å forklare hvordan de hadde kommet frem til at det der var et fantastisk tastaturteknologi, og så viste det seg at det var et veldig brukte. Så min og din MacBook Pro kan jeg ikke bruke på for eksempel en konferanseseminar, i den grad vi gjør det, og ta notater mens jeg hører på, for det bråker for mye. Ja. Det der kan du bruke sittende sammen med studenter på BI. Det et godt tastatur. Ikke sant? Ja, da overleder du litt, men det et godt tastatur. Ja, vi enig det. Vi enig det. Og så er det sånn miljømessig sett da. Ja. Så er det klart, for det skryter litt av at du kan liksom bruke en adapter til hele ditt, altså en strømadapter til hele ditt økosystem av Galaxy-produkter. Og det er faktisk litt viktig. Ikke sant? Så bruker du den her, 65 watt, funker til å lade opp laptopen din, funker til å lade opp nettbrettet ditt, funker til å lade opp mobilen din, og funker til å lade opp da for den earbudsen din som også da går på USB-C. Og så er det jo veldig gøy at den Samsung-telefonen du har, hvis jeg, Eplepelle, går tom for strøm, så kan jeg bruke min kontaktløse ladeting til å få lade av deg. Ja. Men ikke motsatt. Men ikke motsatt. Og en annen ting som jeg, det har jeg faktisk lyst til at jeg skal teste. Og jeg kan lade opp den her med USB-C til din, men hvis du skal lade opp din telefon med den der, så må du ha dongel. Ja. Nei, det må jeg ikke. Jo. Nei. Nei, du må ha USB-C til et steg og grensen. Til, hva heter det? Til Lightning. Ja, det, jeg har, den kaveren følger jo med. Ja. Det har jeg, riktig. Men jeg trenger ikke dongel. Men en annen ting som jeg har lyst til at vi skal teste, fordi jeg har jo jeg har Samsung TV-er, jeg har den der svære Samsung-skjermen, nå har vi litt Samsung-maskiner og Samsung-telefoner, og den der sømløse, altså hardwaren, som da veldig lett skal kunne brukes om hverandre. Det, og du har jo også kjøpt en ny Samsung-skjerm, ikke sant? Og der er det noe software som man kan laste ned som bare funker på PC-er. Ah, det må vi teste ut. Ja, det har jeg hatt lyst til på mine, for da kan du dele, altså du kan konfigurere den store skjermen din som flere uavhengige skjermer. Der kan du koble til telefonen, så blir det automatisk skjermen øverst. Altså, her er de helt rå. Du så da, jeg nevnte jo det, gjorde jeg ikke det, og da er jeg liksom en tilfeldig plugget telefonen min inn i skjermen for å bare lade den, og så bare plutselig så hadde jeg jo en datamaskin, bare kjørte jeg Bluetooth-tastatur og mus mot den her. Da hadde jeg jo en arbeidsstasjon. Det du kan gjøre da, skal kunne, med det softwaret som finnes på Samsung sine sider, så skal du kunne konfigurere skjermen, sånn at når du da for eksempel kobler til telefonen din, så kan den bli en selvstendig skjerm oppe i hjørnet. Ikke picture in picture. Nei. Du kan dele opp, ikke sant, konfigurere forskjellige setup. Det det jeg tror på, og det skal de faen meg få. Ja. Ja, det skal de. Jo, og det er, altså,
Før vi begynte å ta opp, så sa vi jo da at liksom, LG, som jeg snakket om tidligere, som nå ikke lager smarttelefoner, ja. De pusha den her konflutten, hvis vi skal ta den norske oversettelsen av pushing the envelope, ja. De pusha den konflutten litt for langt, sånn innovasjonsmessig. Samsung er jo foran Apple på innovasjon. Ja. Apple er de som bare innoverer akkurat i det tempo de må for å fortsatt beholde posisjonen sin, mm. og når de da kommer med produktene sine, så gjesper, altså så gisper, ikke gjesper, gisper hele, hele ja. Markedet, fordi de blir så imponert. Ja. Samsung er stort sett foran ja. Og før, ikke sant? Smart tags og så videre. Men de vinner ikke nødvendigvis hjertene allikevel. Og da er vi tilbake til det showet, altså den prestasjonen. Ja, ja, ja. For det var liksom ikke patos. Pluss at de da, jeg synes de gjør en kardinalfeil, det må jeg bare si. Jeg forstår ego orienterte toppledere i Sør-Korea som vil være på scenen og presentere. Det burde de ikke. Nei, det er rett og slett og det er rett og slett var rett og slett til tider litt vanskelig å forstå. Veldig ofte. Ja, og det, ja, men og det kunne de løst med teksting, ja. For det er jo ikke live. Og pugging. jo, men det er jo men her, det skal man jo heller ikke. Jeg skjønner at du fleiper, men det er jo litt sånn med at det er vanskeligere for noen å snakke engelsk enn den andre, ja, ja, men, på grunn av lyder og vokaler og tjoei. Ja, men når scenen din er global, ja, ja, og det er tydeligvis da... Ja, for det er ikke tull. Altså, det var til tider vanskelig å forstå. Veldig vanskelig. Og så merket jeg, for det hadde jeg også lyst til, og det er det jeg mener med at jeg synes hele eventet ble rart. Fordi at i stedet for å prøve... Fordi som noen lurer på hva som skjer, så har vi konkurranse om ikke å få lennene, for det er vi veldig fært til. Armen i kors. Jo, det er noe med at prøv heller å finne på noe annet, da. Det kunne gjort det helt annerledes, for det fremsto litt kunstig, det fremsto litt snodig. Det er litt sånn at de manglet litt troverdighet, rett og slett. Det virket ikke som om alle de som presenterte egentlig helt trodde på det de snakket om. Nei. Og det er jo sånn som vi som da begge to er en del av Athenas og talelisten og foredrag og så videre, det at hvis ikke du klarer å engasjere publikum, så kan du ikke forvente deg et engasjert publikum. Nei. Og når du da sitter eller står eller går og du ser rett og slett pottesur ut, du trives ikke i den rollen her i det hele tatt. Men han var jo en... Ja, det var en Microsoft-type, og så hadde han andre fra Sør-Korea i Samsung, ja. Som skulle presentere, som var extremely excited, med, og han så, det så ut som han skulle overlevere dødsbudskap. Ja, det var jeg streng også. Men det, det er det som var rart, og dette kunne de, ikke sant? For det var jo egentlig en jævlig fet scene, ja. og det var altså produksjonsteknisk, ja, ja. Kjempebra. Er du gæren, men det ble litt rart, og derfor så driter jeg å prøve å liksom kopiere alt det andre, og altså, da kan man lage sin egen greie, da. De burde tatt det ned, de burde tatt det på en måte, ja, de hadde egnet seg bedre i litt sofa, snakke sammen, delt produkt, altså et eller annet annet. Ja, vi kan ikke Samsung bare ring til oss, så skal vi produsere. Vi ordner det her, på et helt annet budsjett. Her, altså, se på oss. Her, ja, det var jo som jeg gjorde med, sånn, jeg noterte meg her, og da tror jeg vi hadde holdt på i 10 minutter, hvor de egentlig ikke hadde sagt noen ting, men det var sånn type bullshit bingo i marketing one-liners, ja. Som ikke betydde noe, annet enn at det var liksom, det var collaboration, og det var connectivity og mobility, og det var ditt og datt, og alt var superfantastisk, og vi som publikum og brukere krever det ene etter det andre, men det sa meg ingenting. Jo, men samtidig så var det litt som, vi lo jo så vi grein i forrige uke, når godeste Tim Cook, ikke sant? Er vi på lilla? Ja. Og det er en gammel telefon som kommer i ny farge, og du så nesten på den at han bare, oh, it's amazing, new pro. Og det blir sånn, men til og med det, da må du, ja, du må eie det da, og det var det ikke god nok på. Produktmessig, altså det de utvikler selv, det er utvilsomt bra. Ja. Jeg har dessverre bare litt problem med å bli super excited på Windows, for jeg synes det fortsatt er en sånn estetisk sett ikke en god opplevelse. Jeg beklager å si det. Men der er det jo litt som du sa i sted også, for det skal man jo heller ikke glemme opp der da, at uansett hva vi måtte mene og synes, så er liksom Microsoft, hva er det de har for nå? 90% av verdens markedet på plattform. Ikke sant? Sånn at alt dette her, ikke sant? Når Apple sender en sånn, så selger de 1000 sånne. Mm.
Og, by all means. Ja. Men, nei, jeg er litt enig med deg. Men det verste var at hun, for hun er jo fantastisk bra. Hun Microsoft VP, jeg har sett henne før. Jeg husker ikke hva hun heter for noe. Som hun som ja. Satt hjemme hos seg selv. Men hun er kjempeflink og grisegod på scenen og god til å presentere. Mens han andre Microsoft-fyren, han så ut som om han ble tvunget å si noe han ikke ville. Banos? Det var, eller, ja, var det du sa? Ja, du, man trenger mer Banos. Jo, men det var fordi han het Panos Panay. Ja, Panos Panay. Ja, ja. Han var, han hadde snusleppet uten å bruke snus, og han jobber egentlig i Apple, skjønner du? Så har de tvunget han til å stå der og tvunget han til å si Windows. Ja, der, for det er også noe med utvelgelsen av folk og fe. Det var mange mennesker der, da. De, og de har da, altså, Apple har satt standarden for hvordan sånne digitale eventer nå skal gjøres. Og de burde ha prøvd på noe helt annet. Ja, men det er det, for at du klarer ikke. Nei. Du klarer ikke, for at, ja, du klarer ikke. De er for gode. Ja. Ja, jeg ville virkelig nå bli sånn entusiastisk. Og jeg tror nok jeg hadde blitt det hvis en av de enhetene som de presenterte hadde vært en Chromebook. Mm. For da hadde jeg hatt Android liksom fra den lille skjermen og helt opp til den store skjermen. For meg så hadde det vært en smartphone experience som var troverdig. Det er det ene. Og det andre er at jeg hadde forventet meg noe mer av, jeg hadde forventet flere Galaxy-produkter. Etter hva jeg har skjønt, altså, de her ligger her nå, earbudsene til Samsung. Hvis du da kjøper, jeg tror det er en sånn her intro-periode av de produktene, hvis du kjøper de her da, så får du med de her, og de koster 2500. Og så når du sier at det her er da entry-level-priser også, ja, så får du jo da i gåsestein nesten det er kastet etter deg. Og så når, du får de her med på å kjøpe. Ikke nok med det. Og ikke nok med det. Men du får, de hiver inn. Du får med den her. Ja, en S-Pen. Ja. Og du trenger bare da en power-adapter til alle dine Galaxy-produkter. One power to rule them all. Ja. Det som var litt kul, for vi har vært inne om nå og snakket mye om det her med AirTags, blant annet, eller SmartTags. Og det de har kommet med også da, eller kommer med, for det tok jeg sjekket opp, da står det kommer snart, SmartThings, som er da Samsung sin versjon av Apple sin hvor er, ikke sant? Ja, hvor, ja, ja. Liksom, for hvor enheter og dingser og så videre. Det kommer som et eget dashboard på da Galaxy Books. Oi, det er kult. Så neste gang vi skal på Samsung Galaxy Event, da forventer jeg, eller før jeg skal det, så forventer jeg og håper krysser fingrene på, for jeg har lyst til å teste en like sexy enhet som det her, med Chromebook. Altså som Chromebook, altså med Google Chrome da. Ja. Android. Android, Chromebook. Det er det jeg har lyst til. Ja.